Ja, hei alle sammen, og velkommen til fjernsynskjøkkenet, nå også midt i smørøyet. Ja, nå er sommeren forbi, og vinteren nærmer seg. Så da synes jeg det hadde vært fint å lage en god salat. Vi kan jo kalle denne salaten for en høstsalat, og sånn vi kan kose oss med utover de lange høstkveldene. Og ja, denne høstsalaten, den kan vi jo servere til smale hodet, ikke sant? Ja, la oss nå se på ingrediensene i denne gode salaten. Jeg pleier å bruke lite grann slangagurk. Det synes jeg gir smaken også god, og så hva er en salat uten slangagurk? Sant? Det var agurker. Og nå til en lite rundere variant, og det er selveste denne fine runde her. Og tomat, det er også veldig godt og sunt selvfølgelig. Og så nå skal vi ta lite grann paprika. Jeg tror jeg velger den grønne paprika nå denne gangen. Og den var sprø og fin. Og så tar vi lite grann purreløk. Det er jo også veldig godt og veldig lett å skjære. Så gjør vi så her. Så leis, så leis. Jeg vil jo si det at purreløken, det er jo det som virkelig setter smak på salaten, synes jeg da. Sånn. Og så har vi to ingredienser igjen, og vi kan jo begynne med det nest siste som er løken. Den var lite grann hard, den her. Der kom den, ja. Sånn, gjelder å få litt skal. Så deler vi løken opp sånn her. Å, det svir litt. Ja, jeg synes det er lettere å brekke den jeg, og dele opp sånn her. Sånn, ja. Og så har vi da den siste ingrediensen, som er den fine, lange gulrota. Vi tar to av den. Kan vi heller dele sånn, så går det litt fortere. Sånn, det blir fint. Jeg skjærer liksom ikke opp alt sammen, for da kan det ta litt for lang tid. Det var ingrediensene, og så til sist litt ost. Og en ting jeg har glemt i dag, det er den grønne, fine persillekvasten. Den hadde jeg ikke med meg i dag, dessverre. Sånn. Det ble fint. Så skal det her opp i en bolle, og det kan godt tømme litt vatten over det her. Og la det stå og trekke igjen sånn 5 minutter. Men det har vi ikke tid til, så vi har juksa litt. Vi har ferdig en salat. Og ser den ikke lekker ut? Ja, det ser bare ikke lekkert ut. Det smaker veldig godt også. Og så skal vi ha litt grann dressing. Og det skal dere få hjelpe meg med. Ah. 2 dl eddik. 6 dl olje. Eddik. Ja. 6 dl. Ta hele den oppi. Kom igjen, bare fall oppi. Ja, ikke særlig god appetitt at det er griser igjen. Men har du drevet med denne imitasjonen lenge? Ja, jeg har drevet et års tid. Og er det bare Ingrid Espelid du imiterer, eller er det andre? Ja, imiterer er det bare Ingrid Espelid. Mm. Men så mimer jeg andre kjente artister også, da. Ja. Den her sendte du inn til oss, da. Og da fikk vi vite at du heter Morgan, er 13 år og er fra Halden. Så, det vil være dødskult hvis dere sender en forslag til oss. For husk at den som intet våger, intet vinner.
Du, pleier du å ha med deg matpakke på skolen? Ja, det gjør jeg. Men det har ikke kantine, altså? Nei, det har vi ikke. Men hva sier hvis du, hvis skolen skulle hatt det, og du skulle være med og arrangere, hvordan ville du laget den da? Ja, da ville jeg at dere kanskje skulle ha varm mat. Det er jo ved 11-tida, så det var kanskje passet fint med varm omelett eller noe sånt. Dere, skal vi ta og stasje på redaksjonen vår til skolekantinen, eller? Ja! Ja, kom, vi lager skolekaffe. Skolekaffe, ja. Ha det bra, Marian. Ha det bra. Innmari hyggelig at du kom. Ja. Ha det.